I kveld det et sånt tema som kanskje høres vanskelig ut. Det masker og mennesker. Altså masker jo noe vi mennesker tar på oss i mer overført betydning for å beskytte oss mot andre mennesker. Det kan også være maskepi, det kan handle om maskevidde i fiskeriene våre, det kan handle om teatrets to masker, og det kan handle om det å holde maska, eller miste maska, eller gjøre disse her menneskelige fortvilede forsøkene på å holde maska når det egentlig for sent. 1936, ja, hvor? I Åsgårdstrand. Åsgårdstrand. Hva slags sykdom søkes det trygt for? Ja. Det, han har skrevet det på det skjema som ligger, han, meldingen fra doktor Fløysen ligger der altså. Har de tidligere lidd av veneriske sykdommer, i tilfelle hvilken? Det har vært sjøss et år, altså, så det var nede i, en gang i... Jonsen? Skal ikke helserådet rapport om gonoré? Den her har det noe. Har det vært selvmord eller sinnssykdom i familien? Og så det som... La, hør etter alle sammen. Det som hendte var følgende. Jeg... Kari Simonsen! Hei. Ja, Kari. Ja, det var den gang det du. Det var den gang det du. Ja, kjente du den melodien du fikk spilt deg inn på? Ja. Snevitt og de syv. Ja. Ja. Dverg har jeg aldri spilt, men... Nei, du har spilt... vi snakker om masker og mennesker. Og masker hører jo med til skuespillkunsten. Mm. Og jeg husker at du spilte heksa i Snevit og syv dverger for mange år siden. Hvordan var det? Da var du ung, var du under transporttiden? Ja, jeg var 22 år eller noe sånt. Jeg var grusom heks. Jeg hadde sånn papp... jeg husker den der perukken jeg var lavet av papp, og så var det klistret noe rødt utenpå. Og så var jeg grusom. Jeg husker nemlig hva Aksel Kielland skrev i Dagbladet, det var den gang jeg leste kritikker. Der skrev han følgende. Han tok med sitt barnebarn som en slags oversensor, for det var en barneforestilling, så han ville liksom sensurere forestillingen gjennom barnebarnet. Og så husker jeg han skrev. Så kom Kari Simonsen inn som heksa med grønne negler som det dryppet blod av. Da sa mitt barnebarn, enten går hun, eller så går jeg. Det var en fenomenal kritikk, da. Ja, det var det. Ja, det var det. Ja, men når vi minnes gamle dager, sånn som det gikk ut her, vi så fra, noen år siden nå. Det tror jeg siden før vi var kjønnsmodentent. Sier du det, ja. Det er ikke mulig. Men det var en maske som er så forferdelig at den... Den sitter i hukommelsen enda, som du en gang benyttet deg av i fjernsynsteater. Det er også en del år siden. Ja. Vet du hva jeg tenker på? Nei. Jo. Jo, jeg tror jeg vet det. Magdalene. Nemlig. Ja, ammen Magdalene. Nei, hun var ikke amme, skjønner du. Det var ikke amme. Det var bare puppene ser sånn ut, men ja, det var ikke... Ja, hun så var helt utsugd. Utsugd, ja. Men hun var en gifteferdig, giftegal syk frø. Jeg trodde det var det du signaliserte. Nei, men hun var bare litt sliten, men man blir jo det kanskje med årene, enkelte. Ja. Så, var, tør du å se på den? Den var fæl. Ja, jeg får prøve da. Den finnes. Man kan si hva man vil om ekteskap. Så er det dog en besyndelig himmelens styrelse i det. For jeg har ofte sett et fruentimmer i søvne med samme skikkelse og vesen som i omfruen. Så jeg kan merke at det er noe som er bestemt for lang tid siden her overfra. Akk, er det sant? Ja, det... Det er min tro godt meg likedan. For en aften da jeg ba min bønn om et godt giftermål, hvilket jeg uro og stofte har gjort, så kom der for meg en person som ligner min engel på et kål. Det var fæl. Ja, den er ganske fæl. Det er vel i din karriere den verste maska du har hatt noen gang? Ja, det tror jeg absolutt den første ordentlige masken jeg lavet, tror jeg også. Mm-hmm. Jeg hadde en venn som sa at det der skulle du aldri gjort, for jeg greier ikke å tenke på deg uten at det der bildet av ditt hendene og det der kom på netthinden. Så det var liksom blitt det fra meg gangen. Utrolig hvordan sånn sitteringet. Ja. Sånne masker. Men nå er det jo det at masker er jo også i mindre bruk en gang imellom. Altså man så å si registrerer ansiktet etter det som hender. Som skuespiller.
Ja, ja. Du viser at man er dum. Og, ja, ja. Det brukes jo ofte i komedier. Kalles sier, mimikk. Ja. Mimikk heter det også. Ja, det også en maske. Det en dynamisk maske, for så vidt. Yes. Så har du det at visse skuespillere synes vi begynner med maskeleggingen. Hvordan det med deg? Ja, det kommer helt an på rollen, men noen ganger hvis det en vanskelig rolle jeg ikke får tak i, så det veldig lett å begynne, eller greit å begynne utenfra, da. Begynne et eller annet. Og så liksom bygge figuren utenfra, og så får du liksom litt kick av det, da. Mm, og så får du til. Som er skjønner, man begynner alltid med fottøy, for det en gammel lag i øynene og andre sang. Sånne ting veldig viktig også. Ja. Ja. Mm. Den der Magdalonen din, når du, det sto ikke noen henvisning til noe sånt. Nei, overhovedet ikke, og jeg var alt for ung for rollen, synes jeg i hvert fall selv. Derfor så måtte jeg, nei, Og sånn vil jeg bruke en gang. Ikke den feil, det teatermann, japansk. Noen som samler på sånne. Og sett seg ille. Ja, jeg skal bruke det nå i Romeo og Julie, med sånne masker. Hva? Ja, veldig spennende. Det litt vanskelig å bevege munnen inni der. Ja, ja, men øynene kan du i hvert fall se med. Ja, men det en fin maske. Ja, så. Ja. Du, det der med å holde maska. Mm. Alle, ja. De fleste skuespillere som har spilt komedie eller farser og sånt, har vel vært gjennom, eller, og ikke minst revy. Ja. Jeg husker en ferdighet med deg, ja. På januar en gang, hvor du hadde ditt såkalte ingeniørnummer. Hvor du... Hva var det teksten? Nei, scenens trolldom. Scenens trolldom, jeg kom inn, så hadde jeg tilskjørt, og det var nydelig, og så skulle jeg synge en sånn veldig vakker sang om at jeg ønsket meg en drømmeprins, ikke sant? Regissør, gi meg et lys, og publikum, her er jeg, ta godt imot meg. Og så fikk jeg mån, og så fikk jeg benk, og så ble alt vidunderlig, og så skulle Oddvar Sanne komme inn til slutt og være elsket min. Inn på benken, ja, så skulle du snu deg og si, og der er du. Vi har akkurat også synget et vakkert vers til ham. Ja. Og så var det Egil Mann-Iversen, unnskyld at jeg nevner navn, men han kledde ut en litt merkelig original person som vi hadde gående ned på teatret. Kledde han en liten merkelig fysak, og så kledde han ut ham og sendte ham inn i stedet for Oddvar Sanne. Ja, men den sluttende sangen husker jeg godt, for da gjorde du sånn, og gjorde meg. Og kjære regissør! Så var det bare sånn. Og så var det altså at bare orkestret sa bare pling, plang, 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 og så gikk teppet, og så var det slutt. Det ble ikke noe happy end på det nummer da. Nei, men jeg husker den der første reaksjonen din, og der er du! Ja. Og så hver gang man begynner å le på scenen, så prøver man at det skal gå over i gråt, liksom. Ja. Eller et annet uttrykk, da, for ikke vise bort. Det. Ja, ja. Eller... Og det handler jo egentlig om det som noen har bedt oss å vise, om en scene som vi hadde sammen en gang, hvor jeg begynte å drive litt med deg, gå uten noe manus og sånt, for å se hvordan vi havner. Ja, det er ikke den eneste gangen. Nei, nei, det er ikke det. Det hender vi gjør det, det er sett på som litt av en uting, men... nei da, det blir ofte morsomt. Det er visse medspillere det går med. Ja. Og her er det en liten bit hvor du kommer av deg, og kan frem og begynne å byte deg i leppa, og si hvor er den nå egentlig. Så skulle jeg vite en ting til her. Har du gitt blod før noen gang? Ikke gitt. Bare offra. Det var i en kamp vi hadde, bedriftskamp. Mot, vi spilte på Ekeberg. Har du vært og sett på Ekeberg på bedriftskampen der? Nei. Det vi som har gule bukser og fiolette undertrøyer. Det vårt lag. Vi spilte mot sånn ordentlig råtasslag, vet du. Det drosjas annet lag. Det jo bare råtassere. Så var det han der, han som var i half på drosja, vet du. Han der lille tette. Han gikk på meg, vet du. Han, altså, først så tok han, dro til meg, vet du, og så tok han ut beinet, og dyttet meg for å høre dommeren, så var ingenting der borte. Så jeg gikk rett ned i grusen, jeg, og grasset der, så jeg slo nesa rett inn, og det rant blod ned, og det flømte blod, det så ikke ut, det er sånn. Men du, til tross for blodtapet... Altså, har ikke gitt blod, altså, det var det vi skulle vite. Ja, ikke gitt blod, bare offra som lagt det. Så sto jeg der, vet du, og blod rant og rant, og ingen merket noe. Så sa jeg til meg selv, Marve, sa jeg. Men du, jeg var så svak av blodtapet at jeg klarte ikke å svare en gang. Ja. Men jeg var veldig flink, synes jeg. Ja, veldig, jeg sånn. Du er veldig bra på det. Kari, vi har tenkt å gjøre et lite eksperiment. Nå er du ønsket i sminkeavdelingen, smink- og maskeavdelingen, fjernsynets utmerkete. Og der skal de få lov å gjøre hva de vil med deg. Og så kommer du igjen helt i slutten av første bolk, like før detektimen. Du ser hva de har fått ut av deg. Ok. Tvitt vi. Hei, hei. Skal du ha den? Takk for at du kom. Kanskje du bare kommer med den, da? Ja, det er greit. Ja, det er greit.